Hei, sammen. Velkommen til Ville du ha tatt på knappen? Ja, det... Ja. Det er litt vanskelig... Jeg forstår det, men det er litt vanskelig å si det. Så derfor bruker jeg en Google-oversetter, sånn at dere skal forstå det. Så hvis jeg trykker bare sånn... Du kan absorbere all den kunnskapen en bok bare ved å trykke på den. Men du får en migrane hver dag. Ja, det har vært litt kult da. Ja, jeg vil. Jeg gjør det. Grunnen for å bruke Google oversetter sin det. Kanskje det er litt vanskelig å si liksom, hva som står der. Hva jeg skal skrive. Aldri ha en skole igjen. Agin? Hva betyr agin? Jeg tror det skal stå again. Men la oss bare sjekke om det er et ord. Agin. Hva betyr? Ok, det er ikke et ord det står again. And the smartest person in... Og jeg blir den smarteste personen igjen. Men alle hater deg! Nei, jeg har lyst til å ha venner. Jeg har lyst til å ha venner. Sorry hvis jeg har noe i TV-en. You can become the dictator. For det. Dere skal forstå det, så gjør jeg sånn. Du ble diktatoren av jorden og utvidet til universet. Men... Jeg gjør dette kun på grunn av... Jeg forstår det, men jeg greier ikke å liksom forklare alt. Forklare hva du mener. Hva det skal stå. Hæ? Sånn. Du må spise frokostblanding en gang i måneden for å holde seg ved makten og kornblanding tilgjengelig for alle. Men du så gå inkognito og motta frokostblanding. Jeg vil ikke ha gjort det. La oss ta en bad. Du har for to krefter, transformering til hva enn du vil, og teleportere det kan, men fortsatt bevege deg. Du kan transformere og teleportere hvor du vil, men du kan aldri komme... En menneske igjen. Og ha to støff. Liksom to ting. Pain betyr liksom vondt for å like deg. Og brenner alltid tiden din. Hvor lenger er det i det? Kanskje jeg sa det litt dårlig, så derfor gjør jeg bare sånn. Du må spise fokusblanding en gang i måneden. Bruk av disse kreftene for de første 24 timene. Du er den nye formen. Jeg gjør det. Neste. Du kan kjøre alle bilene du vil. Og så fort du vil, hvor enn du vil, men du har to tak, dette er min siste, skal jeg velge en dere skal få lov til å bruke.
sitte hvert 13. minutt med en person du ikke liker. Nei. Det vil jeg ikke ha gjort. Nå skal jeg gjøre dette. Nei! Du vil alltid være glad, men den du elsker av livet ditt vil hele tiden bli lei deg. Ville du ha trykket på knappen? Ja. Dette skal stå i beskrivelsen. Det skal stå i beskrivelsen hvor du kan finne dette gamet. Sånn. Tusen takk for at jeg så på. Ha det bra.